Jeg har brukt hele livet mitt på å bli verdens raskeste mann på ski. Telenor skal også være raskest. Og de vet at hver eneste mobilmast og de beste ingeniørene, hvert lille teknologiske fremskritt, er det som gjør den store forskjellen. For å minne deg på dette, har vi nå smeltet medaljen fra året i 2007. Og fra nå av kommer hvert eneste SIM-kort fra Telenor til å innå et lite fly. Ekte NM-gull.